Hjertelig velkommen til en ny video på vår kanal. I dag så skal vi teste noe veldig interessant og fascinerende, spesielt for meg. Henrik og Farley snakket i en video om at ananas juice har noen enzymer som gjør at det kan bryte ned kjøtt. Lurer på om man kunne løse opp en person i et badekar med ananas. Fjerde etasje oppløses. Og spurte da om vi skulle løse opp et lik i et badekar med ananasjus. Vi har ikke noe lik, men vi har hverandre. Og jeg liker å smake på mine medkolleger i fjerde etasje. Så denne videoen handler om at jeg skal smake meg frem til hvem som har blitt løst opp i et badekar med ananasjus. Inne på et litt rart bad her, på en veldig rar lokasjon i NRK, har jeg nå fylt opp et badekar med ananasjus. Fra med nå så skal vel egentlig jeg bare gå herfra, så tar dere stengs og papir om hvem som skal opp i badekarret. Yes! Og ja. Ingen må snakke til meg over hele gang. Nei. Nei. Jeg vil klemme dere, i tilfelle jeg aldri ser en av dere igjen. Er det så farlig? Farlig? Og der er Jonas på vei hjem! Okay. Hjertelig velkommen til konkurransedelen. Vi skal ta stengs og papir for å se hvem som skal opp i badekarret. Jeg er ikke så god på det, jeg pleier alltid å tappe i stein. Stein tar saks, papir tar stein. Ja. Saks tar... Papir. Ikke sant. Stein, saks, papir! Ja, da tok jeg dere, så da er det finale mellom dere to. På hvem som skal opp i badekarret. Stein, saks, papir! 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 Ja! Ja! Da er det Martha som vant finalen, og Hildre skal opp i badekarret. Er du klar? Woo! Av med buksene! Ta med deg de to pepperonene der, inn på badet. Det blir jo veldig... gult. Ja. Hadde du forventet at vi faktisk skulle ende opp med å gjøre det vi snakket om i den videoen? Det er det jeg synes er så vakkert. Men da er det bare å kle seg, bare buksa. Bra! Oi, ja. God helg, Henrik! Det ble for mye for deg, Jan. Ja, jeg vil utøy. Skal jeg ta med buksa der? Ja. Den er grei. God helg, Henrik! God helg! Shit, hva skal du i helga da? Så jeg bare skal grine litt og ha en god grin. Det. A good cry, liksom. Trenger du ikke å fortelle det til meg? Da setter vi oss oppi! Bra temperatur. Det som er positivt er at Jonas måtte være noe biter oppi her, sånn at hvis jeg blir sulten, så er jeg faktisk ganske glad i ananas. Skal du stå her og filme hele helga? Nå har helga gått, og nå... har ikke jeg hørt et pip av noen, og er veldig spent på hva som ligger og lusker i badekaret. Her er det helt tomt, bortsett fra Christer, som aldri forlater jobb, selvfølgelig. Vet du hvem som ligger i bassenget? Nei, jeg har ingen anelse. Jeg grugleder meg, jeg tror aldri jeg har smakt noe sånn som det før. Herregud. Å, herre, det lukter allerede, ass. Dette blir uten tvil det ekleste jeg har gjort. Fy faen! Helt rein på kjøtt, liksom! Ok. Nå skal jeg prøve å smake meg frem til det. Fy fader, den smaken kommer jeg aldri til å få ut av munnen. Det smaker helt sinnssykt. Det smaker rotten ketchup, liksom. Det smaker ikke kjøtt, på noen måte.
Og kanskje det er et lite tips, at det ikke smaker kjøtt. Kanskje det er en ikke-kjøtteter som har ligget her og dovnet over helga. Men mest av alt smaker det svett taper. Men det er jo stort sett alle mine kolleger i fjerde etasje. Så det blir jo vanskelig å skille en svett taper fra en annen. Jeg drikker ikke det der, ass. Men det var ikke nyteverdig på noen som helst måte. Men jeg tror det er Henrik som ligger oppe her. Ja, det er det. Er det? Jeg visste det! Jeg er så god på smak! Veldig bra, ass. Henrik Hildre, for en fantastisk mann, altså. Han hadde jo skjegg, og det var utrolig å se hvordan det liksom vokste på et år, da. Men det vi kan se er at vi savner deg, Henrik. Å, fy fader. Henrik var ikke noe god lenger. Skal vi gå og jobbe, eller? Ja. Ja, ok. Smak på det her, farlig. Ui!